og dyr. Har alle planer klart, skapet fortrolige. Ikke bekanse nok, hold på at ikke glem. Åh, fantastisk rå, husk også god du kom. Vel å si det så, aldri kan noe mann overgå våres søster. Hun har ikke noen forlovelseskjole. Hun er helt hysterisk. Hun er fanget i det gamle kjøresenteret. Og unnskyld, det gamle kjøpesenteret. Fullstendig parat, han må få beholde sin drift. Så gift for lite skrift. Herregud, er ikke så rart. Kroppen kryper, nå skjer det snart. Øynene hans glitrer når de ser på meg så fri. Den kom nettopp inn og passer perfekt for en blondine. Akkurat, med hardt sløyfesting på kinasilke. Mm. Men saken er den at du ikke kan ta halv sløyfesting på kinasilke. Den kommer til å rynke seg. Og den kom ikke nettopp inn, for jeg så den i fjorårets utgave av Vogue. Herregud, herregud, så rå. Jeg kommer til å kjøpe fjorårets kjole til årets pris. Den er kanskje perfekt for blondiner, men jeg ikke så blond. Jeg forelska, ikke dum og blond. Det forstått? Jeg vil at du skal vite hvor lykkelig du er med meg. Alle gutter drømmer om å finne en jente som ser.
ser ut som deg. Vi vet hva som skal skje. Jeg ser at du forstår. Dette roer meg litt ned og se hvor bra dette går. Jeg følte at vi hadde en spesiell kjemi. Fordi du var drømmen som ble virkelig. Tiden, den har gått så fort. Men vi har drømt oss bort. Så la oss ta en vending. Og gi meg hånda di nå. For jeg har planlagt min vei. Du kommer til å forstå. For jeg må bli seriøs. Jeg må bli seriøs med deg. Jeg trodde aldri at jeg... Hei, Benny, jeg er ikke ferdig. Å, unnskyld! Jeg planla et resultat fra... Jeg var liten gutt. Jeg skulle bli advokat og president til slutt. Det hvite huset må ha en herlig harmoni. Tre-fire små som oss. Kennedy. Livet, det begynner her. Men hvor passer du inn der? Nå skal jeg si det til deg, så... Gi meg hånda di nå. Ta min hånd, ta min hånd. For jeg har planlagt min vei. Du kommer til å forstå. Så klart at jeg forstår. For jeg må bli seriøs. Jeg må du bli seriøs. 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 Nå må vi ta den nye gnisten. Seriøst. Seriøs. Fordi jeg skal bli den beste juristen. Vi svever på en sky. Ta sjansen på å fly. Ok. Jeg har snakket med foreldrene mine om Nusse, men de forventer veldig mye av meg. De forventer veldig mye av meg. Jeg skal jo begynne å studere jus på Harvard, og broren min går på Yale. Det gjør den nye kona hans også. Og hun tilhører den sinnssykt rike Vanderbilt-familien. Så du slår opp meg bare fordi jeg ikke er bygdekjæring? Jeg bor i Malibu. Jeg er kjendis av vårt. Vel, hvis jeg skal bli en senator før jeg er 30, da må jeg ha en som er seriøs. Som Obama med stil. Seriøst, ikke en som er pen og som passer. Veldig feil det der. Vi klarer dette her. Fordi det er sånn livet er. Hold kjeft! Slår du meg fordi jeg ikke er smart? Fordi jeg ikke er seriøs? Men jeg er seriøst forelsket deg. Men jeg vet hvor jeg vil gå. For jeg har planlagt min vei. Du sa du ville forstå. For jeg må bli seriøs. Jeg må bli seriøs. Regning, takk. Du må bare holde ut, for det nye Cosmo kommer ikke ut før neste uke. Hva? Ikke fortell meg at de nye fansene har kommet tilbake! Nei, verre! Det er broren til Warner, bilder fra bryllupet hans, og se! Muffy Wonderbilt! Muffy? Vent nå litt. Det er
Ålen vil ha. En som er smart. En som er juridisk. En som kler seg svart. Selv om ingen er død. Jenter, det er en fantastisk, strålende plan. Det du vil ha, det du vil ha, er meg. Men du har blitt lei av rosa kjoler og tyll. Du vil se Warner at med litt forandring blir det ingen klandring. Jeg har hjernene full. Jeg møter deg på Harvard, og jeg tar med en bok. Så kjempestor, så bra ord. Fine ord som gjør meg klok. Og du ser det når jeg går forbi. Warner, det du vil er forandre, sa du. Det du vil, det du vil, du har. Det du vil er forandre, sa du. Det sa du. Det du vil, du har. Så jeg må komme hit. Stå han rundt igjen. Og den han med mitt smarte sin. Vi alle kjemper det rundt. Helt da vi får kalle. Så flott, bra plan. Jeg har en fet hjelp inn. Just du på Harvard. Jeg har ganske god karakter da. Ja, i salg og mote. Hva får deg til å tro at du kan klare dette? Ha kjærligheten vår. For kjærlighet består. Har jeg kjærlighet. Kjærligheten går. Juristen du forstår. Men selv om det går, det du vil ha er ingen enkel sak. Du tar ut tak, så blir du snart et arbeidsfag. Og du står. Du kan ikke gå på fest. Ta LC-test. Den 74 og opp. Du må levere stiler som kan bane enn meg. Og ha en test til fra neste. Kjenner du en hoppet? Nei. Mennesker, og du er ingen av delene. Det du vil ha, det skal du få, så klart. Men det er åpenbart at dette ikke går an. Det er dyrt og tåpelig, og du kan bli her. Jo, med film og klær. Du mister vett og forstand. Ja, de kan ikke film, har ikke et kjendisfjes. Man fryser mer med null parkering, og jentene har ekte neser. Nei, knappen, de har så dårlig vær. Som ikke finnes her. Han. Og kjærligheten vår, som overlever jeg. Ingen luksus, stor kan gå bra. Nå må jeg være sta, og ta det som det går. Bare lese og bli spesige. Det du vil, vi bare feste med oss nå. Kjell, det du vil, vel for seg. Velg selv! Oh. 1.34. Ikke bra nok. Prøv igjen. Gå! Det du vil, vi bare danse hardt og slå deg løs. Det du vil, vi bare vise at du er særlig. Det du vil, vi ikke angre som en gammel snutt. Det du vil, vi holde ut. Hold ut! Wow. 1.51. Fortsett ikke ha vel noe trøle. Vi bare kjenner at du pusser luft. Det du vil, vi bare ha en sunn fornuft. Det du vil, vi ikke tro det synes synd på deg. Det du vil, vi ikke beklager ingen på meg. Harvard ønsker å ta på NRK-en.
Og sønnen din Panama. Fantastisk. Og nå, frøken Edwards, som var så vennlig å sende inn et portrettbilde. Søker hun? Tydeligvis. Hun har ganske gode karakterer. Ja, i salgo mote. Og hun fikk 175 på LSAT-testen. Og så har vi anbefalingsbrevet fra Oprah Winfrey. Jeg sier ikke at frøken Woods er fullstendig ukvalifisert. Men se på henne. Er det Howards ansikt? Multikulturalisme. Unnskyld? Vi kunne tatt henne opp på grunn av multikulturalisme. Mine herrer, oppflere! Det har vel ikke match.com? Å nei, har du sett? Så synd, hun sendte ikke inn et personlig brev. Hva synes dere om dette? Systemet lett, noe jeg nå har vokst litt fra. Hvor mange båter skal man ha? Noen synes jeg er for pompøs, men gjør aldri meg nervøs. Ikke får meg ingen vei. Harvard er helt perfekt for meg. Du imponerer bra for deg. Ønsker velkommen, hva skjer? Hei, Sundeep Agrawal.
men dere kan kalle meg Deres Majestet. I mitt hjemland befalte jeg, men flyktet hit på grunn av noen statskupp slitt. Jeg lærer meg litt jus imens, så reiser jeg i skuddsikker mønsterespens. Dedikerflyktningene ble vaksinert i små klinikker som jeg bygget selv av trær og jord. Og jeg fikk renset vann i klapper, bak en truet full av atik i protester mot et tegnet og en metafor. Du imponerer bra. Nå vil jeg inn på lov og rett, for landet mister alt sitt vett, og bare kvinnene har mot og fikser dette lett. Så regjeringen har sagt at folk må gi det grønn makt. Patriarkatet skal for alltid være ødelagt. Jeg elsker toppen din. Den er så utslitt syk. Hvor gira er ikke dere, folkens? Vår første dag på Harvard yesterday. Knips! Jeg er Elvis, og dette er Bruce Woods. Hei, jeg er Enid. Herregud, begge to har navn som begynner på E. Herregud, vi er praktisk talt tvillinger. Ja. Vi holder på å ta runden, så hvorfor kan du ikke si litt om deg selv? Nei? Ok. Jeg fødte tvillingen med en dobbelt måne i stavboken. Jeg har bachelorgrad fra UCLA, der jeg var med i CGP, jenteorganisasjon. President for deltagende kvinneklubb, og jeg grunnet en med DDs butikk for en god sak. Og på moteuka i år så snakket jeg Beyoncé for å kjøpe en grufull oransjerød magetopp. Den som sa at oransjerød var ny rosa var bare helt ut av balanse. Det visste jeg ikke. Vet noen hvor jeg kan finne kriminalstudier 101 med professor Callan og Warner Huntington den tredje? Ja, vi er på vei dit alle sammen, så jeg er sikker på at noen kan vise meg. Ja. Det er i Hauser der borte, andre dør til venstre. Takk! Men du, jeg tror ikke hunder er tillatt i bygningen. Hæ? Bruce er ikke hund. Han er familie. Men ja, jeg kan sikkert bare sette ham på rommet. Han elsker Glee. Jeg fikk stipend og fullt budsjett i mitt hjemland. Harvard er helt perfekt for en av hver. Her. Hva gjør du her? Jeg går her. Du kom inn på Harvard. Ja, som om det skal være noe vanskelig. Jeg tror den er din. Woods, L. Ja. Er dette vennelisten min? Nei, det er din akademiske vaktliste. Å ja. Det var det, ja. Vi bare må henge sammen etter timen. Hvem er hun? Ekskjæresten min. Alt det rosa du har på deg, kan det være noe? Rosa er signaturfargen min. Tenkte meg det. Finn dere plass alle sammen. Callahan skulle være her hvert øyeblikk nå. For 3 år siden satt jeg akkurat der du sitter nå og hørte de samme ryktene jeg er sikker på at du også har hørt. Callahan er hensynsløs. Han bader i saueblod. Bare delvis sant. Det dere virkelig trenger å vite er... Du har rett til å nekte å uttale deg. Alt du sier kan og vil bli brukt mot deg. Nå skal du innfri mange krav som advokatstudent. Det som beskrives som en hav av hei står på vent. Men glem det. Det er simpelt, dumt og vilt. Si det mildt. Kun noen heier er bestilt. Resten er snilt. Vårt tema er blodet i vannet. Dere må forstå hvor galt det kan gå. Så ja, du må etablere et sans for blodet i vannet.
vannet. Så mørkt og rødt og rått. Et spennende gaff har tatt deg dra. Forstått? Har du bestått? Her er Schultz et hypotetisk spørsmål. Hadde du vært villig til å forsvare følgende bakgrunn? Anklaget for en svindel. En gammel dame sparte penger som hun sendte til denne mann hele livsformien sin. Det han skulle investere, det ble brukt opp på hore, pornofilm og heroin. Nei, jeg vil ikke ta den saken. Feil! Hvis ikke du har latt, så kan du vinne. Hun er blakk og får en billig advokat. Du kan si hun er en gal og gær kvinne. Han fris og kan gi deg du på damen. Se og få blodet i vannet. Thomas Hobbes har sagt, huset rundt prakt vil stjele dine saker med tuss moral, ja. Blodet i vannet, samvittighet i feil. Frøken Hobbes, en hypotese. Hadde du vært villig til å forsvare følgende klient? Hvis du fikk en million for å forsvare en farlig leiemorder mafiafigur. Det var feil person han fant, skjøtt en mann og forsvant. Kjørte over tre små valper på retur. Du tror jeg ikke ville forsvart ham bare fordi han er en typisk mann? Oh. Dere lesber tror dere er så tøffe. Jeg tror at kommentaren min fornærmes. Ikke godt å si med stille raseri. Men din ansettelse vil ikke bli skjermet når de ser hvor svak og sinna du kan bli. Hva vil jeg si? Mitt firma går milliarder. Fire lærlinger skal ansettes hvert år. Jeg skal plukke dem en hær spisse haier som de er. Tenk hvor superkarrieren disse får. Så forstår dere. Så vil jeg se. Hva? Blodet i vannet. Ja, nettopp. La oss starte nå. Fire vinner så. Kun de som har en finne på. Ja. Blodet i vannet. Så fint og skrapet blå. Ja, frøken. Velon hadde drukket morgenkaffen sin. Kan du spørre saken om staten i den og mot herren fra pensum, vær så snill? Jeg skulle svare på valpespørsmålet. Men jeg spør deg om den avliste teksten dere skulle ha lest. Hvem gir leselekser første dagen? Du har mot frøken Woods. Frøken Kensington, la oss si at du er lærer her på Harvard. Og er stolt av skolen du er lærer på. Men en seriestudent har satt leksene på vent. Bør du smile, eller? Nei! Hun må ut nå! Ja vel da, du hørte henne. Nå har du blitt dømt. Med surskapkniv tok hun ditt liv. Ja, du har mot meg. Men vi har tømt det. Blodet i vannet. Så kan du trekke deg. Du må komme hit. Beskunnslig. Rettferdig deg vel. En dum bagatell. Slik kjempeslig bok. Med frykt og med sjokk. På sånn reger jeg. Du er ingen til. Blodet i vannet. På min første dag også. Jeg vet hvor ille det er. Men stol på meg. Jusskarrieren din er ikke over. Jusskarriere? Det er ikke noe problem. Jeg må bare inn igjen. Til klassen til Warner. Kan du hjelpe meg? Ok, det skulle gå greit om du bare kommer tilbake i morgen og har husket å gjort leksene. Ok.
Unnskyld, men hvorfor gjorde du det der? Gjorde hva? Vi jenter må... Vi må passe på hverandre. Ikke prøve å sette hverandre i dårlig lys. Jeg prøvde ikke å sette deg i dårlig lys, men du var jo ikke forberedt. Prøv å åpne en lovbok. Men jeg burde advare deg. Det er ikke bilder, Ellen. Hei. Oh, Warner, takk Gud for at jeg fant deg. Ell, beklager. Beklager hva da? Warner, er det noe du vil fortelle Ell? Ja, Ell. Vivian og jeg gikk på folkehøyskole sammen. Og det er hun som er kjæresten min nå. Hæ? Jeg hallusinerte nettopp. Han sa at jeg er kjæresten hans. Kjæreste? Margaret, Serena, Pilar, jentid. Hva skjer? Vent, dette er en tragedie! Og enhver tragedie trenger et gresskår! Gresskår! Enn, vi er her for å hjelpe. Men vi er ikke egentlig her. Vi er bare inne i hodet ditt. Men hvorfor gråter du? Ikke gi opp, ikke snu. Hun er plagsom og sjalu og følger ikke med. Dette her er ingenting. Du skal bare Warner's ring. Så med et smil sitt omkring. Vær inn sin pansikter. Og vær positiv. Ja, enda opp. Og vær positiv. Du må klart i dag, måske ikke stå. Du kan finne kaffet nå. Du og Fanny er nå stå. Det kan bli spå. Vær positiv. Det kan skje med en pinne, slå meg ned. For et prippen test B3. Hvem har en plan B? Jeg, hun er bare kjedelig. Du er leken glad og fri. Se deg på fanget hans. Hva blir da? Følge gutten med. Og vær positiv. Ja, jeg må da klare å danse. Og vær positiv. Du er en favorit. Når du er som en polett, så er du trygge hender. Jeg er liksom veldig allsidig.
sånn innhår. Gjør meg til brunette. Hva? Brunette? Kjære deg, du er en genetisk lottovinner. Skjønner. Det er noe mer bak dette. Spol tilbake, få den ut på litt liter. Ok, jeg er Elwoods, og jeg kom hele denne veien fra Harvard. Det er en bra skole. Jeg vet, og jeg gjorde alt det bare for å følge etter min eneste sanne kjærlighet, Warner. Men nå, når han sa med en ondskapsfull sos, så var hun som ikke du har tre pupper. Nei, hun er seriøs. Seriøst? Har hun tre pupper? Nei, hun er en oppblåst poloskjorte med musebrun pannelugg. Men tydeligvis er det det Warner vil ha, så du er nødt til å gjøre meg til brunette. Vennen, kjenner du til den vanligste årsaken for dårlige håravgjørelser? Det er kjærligheten det, og hjertesorgen gror. Jeg har opplevd det selv, og jeg tror at det som ikke gikk, blir bedre med musikk fra en CD jeg kjøpte i fjor. Er det ikke beroligende?
er så fantastisk charmerende. Ingen kvinner burde bli avvist fra hunden sin. Fortell meg noe jeg ikke vet. Da tar jeg med hummerspydene. Perfekt, gjør en eske med chardonnay. Det kaller jeg fest. Mm-hmm. Fest! Ah. Hei, Vivian. Hei, Ja, noen få venner skal møtes neste fredag kveld. Hei, kanskje om gutten du liker skal komme litt? Ell, du burde dra! Du burde definitivt komme. Det er en kostymefest! Jeg elsker kostymefester. Så klart du gjør. Neste fredag klokken 8, 243 Mass Avenue. Ses der? Ja. Å, Ell, du bare må låne et hemmelig vinnerkostyme jeg har på lager. Bare vent til du ser det. Jeg skal bare børste bort møllkullene, og så er det klart i bruk. Dette må du gjøre, vennen. Hvis en jente som deg ikke kan vinne tilbake kjæresten sin, så er det ikke noe opp for resten av oss. Tusen takk, Billett. Dette betydde så mye, og jeg trengte virkelig. Nå må du kjempe for han! Bare hyggelig. Vi trengte en pause, alle sammen, fra just litt stress og bekymringer rundt hele dette læringen. Jeg er så enig. Dere må kose dere. Takk. Mingle! Visste dere at faren til Whitney er først på lista til å bli formet i Det hvite hus? Ja, du har sagt det. Bare tenk på det. Fremtidige presidenter kan befinne seg i dette rommet. Jeg går og finner Robert Coleman og skal overtale ham til å bli med i studiegruppa vår. Hans sommerhus er visst tre hus nede for en superberømt advokat. Flott, jeg går og finner meg nå. Hei, fremmede. Ell? Wow, hva er greia med kostymet? Kan ikke en jente pynte seg litt? Jo, men hvorfor kunne du ikke gått med deg da vi var sammen? Det var vel fordi du aldri spurte. Som jeg nå kommer til å høre på resten av livet. Jeg kommer fortsatt ikke over at du er her på Harvard. Der hjemme på UCLA hadde jeg aldri trodd det. Men allikevel, noen ganger savner jeg gamle dager. Den tiden var så fin. Jeg trodde vi var best. Smuglet øl og vin. Jeg passet på deg på fest. Vi var som guder, vi to. Ingen vanlig forsto. Hvor tok dette slutt en dag, jeg tror. Drømmer kan gjennomstå. Vi kan fortsatt drømme dem nå. Hva? Vårt avgangsår, men bedre. For du har bra lagt din vær. Ja, jeg har vel det. Hva om jeg står ikke ved? Jeg skjønner å henge med, fordi jeg er seriøst. Ja, du gleder deg seriøst. Warner, ikke glem at jeg kom inn på denne skolen jeg også. Og nå er vi her sammen og studerer juss. Og kanskje vi kan få Kallais læringsplasser sammen og studere sammen. Ell, du blir kastet av timen nesten hver dag.
De tror vel ikke at folk har en sjanse til å vinne lærlingsplassen? Så klart! Alle i klassen vil ha den, ingen mer enn meg. Sikre karrieren. Du har praktisk talt partner før du har et godt tilbud. Elle, du ser strålende ut. Som vanlig. Tusen takk, Vidt. Og tusen takk for det fine tipset om kostymefest. Jeg ser du kommer som fjorårets løssalg. Husse, Elle, du må få toppkarakter i fagene hvis du vil få den læringsplassen. Og han kalles ikke C-Callan for ingenting. Warner, jeg er fullstendig klar over begge disse faktorene. Du kommer ikke til å klare deg gjennom dette semesteret. Og hvertfall ikke Callans læringsutvalg. Selv om du holder på og holder på og holder på bare innse det kanin. En av disse tingene er ikke som den andre. En dag skal vi nominere høyesterettsdommere. Og du skal bli solbrun. Bare løp hjem og skift ut av lydderkostymet ditt. Er det det du ser, Vivien? Så synd. Jeg er nemlig Gloria Steinems skjulte identitet. Cirka 1963. Og gjør undersøkelser til hennes skjulte manifest. Jeg var en playboy-kanin. Kaller du virkelig Gloria Steinem for et ludder? Hvem kaller Gloria Steinem for et ludder? Hun! Kjærligheten vår, det var helvete jeg havnet i. Alt dette fryktelig, jeg burde heller dø uten kjæreste frue på ham. Eksamen stryker jeg og kastes ut for det, slik at han og de andre kan le. Og hodet mitt må bløde for slummen. Vent, fortell. Du har fulgt etter kjæresten din til en skole med hard disiplin. Er du fra en sykt romantisk rik planet? Ja, Malibu. Du reiste fra strand og solskinn i vest for å forføre ham med gjensynsfest. Jeg har aldri hørt om noe. Og hva med deg? Ok. Jeg har vokst opp i fattige strøk med mor og mange fedre forsøk, men som viste meg hvor dårlig det kan gå. Men jeg jobbet beinhardt, så kom jeg hit. Dobbeltskift etter skolen, et slit. Tilgi derfor at jeg ikke kan forstå. Unnskyld meg, bare fordi du har en slags byrde å være. Vet du hva? Du har rett. Den byrden jeg bærer, den blir stor når man lærer. Jeg har vunnet min sjanse og kan ikke stanse meg selv. For jeg lukter en seier og står på som jeg pleier. Du bør få bilder å bære. Unnskyld, men det høres veldig negativt ut. Du, jeg er bare ærlig. Når man ikke er født med fordeler, må man jobbe dobbelt så hardt. Og jeg vil ha genser til jakka tilbake. Vent litt! To jobber i tillegg til jusstudiene? Jeg har ikke sovet siden 1998. Hvordan klarer du det? Vel, jeg går aldri på fest når jeg kan. Bruke tida så godt det går an. Ikke timesvis på hår og kroppsfasong. Jeg bruker ikke timevis. Men jeg vet det blir verdt det til slutt. Når jeg vinner hver sak uavbrutt. Så jeg kan kjøpe hus til mamma med balkong. Å, så søtt! Nei, det er den byrden jeg bærer. Som blir stor når man lærer. Jeg har vunnet min sjanse og kan ikke stanse meg selv. Det er kaldt under isen, men jeg tenker på prisen. Du bør få bilder å være. Lillefru Woods, L. Føl deg som hjemme! Hello, Kitty! Du
drikker mye Red Bull, eller? Det gir meg energi! Så du kan sitte opp og studere. Hæ? Jeg sa studere. Du studerer vel? Gjør du ikke? Hvor er lovbøkene dine? De er under... Under... Haugen av... Haugen av... Han skulle være et sted. Du har en vakker forfengelighet i en haug uten identitet. Rydde bort, så får du plass til mye mer. Kan jeg kaste den her? Kan jeg kaste den der? Hva om dette er? Hårlamper. Hånd og hatt. Bruk hele tid på det man ikke ser. Ut, ut, putte på lager, selge på nettet og gi det bort. Ut, ut, har du blitt sitt nå? Bra, så bli sitt nå, det kan gi deg byrde å bære. Hold opp! En iskald affære. Du har vunnet din sjanse. Hvorfor vil du stanse deg selv? Prøv å finne diamanten. Du må lese til du fant den. Den har du lest lenge og vel. Gjøre det enkelt, du må gjøre deg fri. Ha det, Warner, ha en fin Thanksgiving. Hils mor og far deg fra meg. Han bestemor Bootsy. Er dette min andre, eller min tredje? Uansett, jeg tigger det! Definer malum prohibitum. Malum prohibitum er... En handling forbudt ved... En handling forbudt ved lov, som å gå uforsiktig ut i trafikken, eller å tygge tyggegummi i Singapore. Dermed er malum in se. Malum in se er en handling som er ond i seg selv. Mord, overfall, sokker i sandaler. Hvor skal du? Jep, der Angel går Thanksgiving, vet du. Interessant. Jeg kan spå at du kanskje vil stå. Ja! Helt på nederste klassenivå. Hva? Har du gått for midt på tre? Er det flott? Dårlig gjort. De lo av meg som de nå ler av deg. Det går skjeis hvis du stopper på vei. La oss si at frihelgen er overslått. Hvorfor må du alltid ha rett? Ok, fokuser, Elle. Fokuser. Saken med Russell Sullivan. Avhør deg at Russell ble anerkjent som far, selv om han egentlig bare var en sadomor. Gullstjerne! Er det noen snille barn her? Emmett! Dette er vennen min, Paulette. Oh, hyggelig å møte deg. Hei, du! Til deg. Ikke helt som å drømme til jul, men... Takk! Det er en skikkelig tidssparer. Shampoo og balsam i ett. Hårprodukt! Åh, jeg digger denne fyren! Jeg skal la dere få være litt alene, jeg. Ha det! Tusen takk, Emmett. El, hei! Har du sett Viv? Jeg har sett det til den overalt. Ja. Nei. Nei. Flott. Nå kommer vi for sent til flyet. Ja. Duell? Jeg er nesten litt nødt til å si at når Warners passerer forbi, synker IQ-en din fort til 45. Hva? Dette har ikke jeg noe med, men det kan være enkelt å se at han hindrer deg i å bli dyttet frem. Ja. Jeg har prøvd meg å smiske til blitt grunn til pisken, mistet min tur. Ikke! Jeg har med hjelp en stål som en venn, et smil på lur, for den vil det jeg er redd. Gjør at jeg bare lærer, jeg har funnet min sjanse. Mange forandrer meg fort, ta en bok og støm flammen, og slutt å blande hjertet sammen. Jeg har en byrde jeg bærer, som ikke han kan få bort. Hei, la
satte Murray for fulgte ingen. Han hadde åpenbart rett til å spørre om besøkstid. Russell mot Sullivan. Men Russell var kjent for moren. Latimer var en ny donor. Vel, ja, men uten en Latimer sad hadde ikke barn det gjelder eksistert. Nå tenker du som en advokat. Ja, Frickenwood. Herr Huntington har et glimrende poeng. Men loggførte tiltalte hvert eneste utklipp av sad han hadde i løpet av livet sitt. Interessant, hvordan det? Vel, hvis ikke tiltalte prøvde å kontakte hver eneste seksuelle partner for å sjekke om et barn ble laget av denne saden, kan han umulig kreve foreldrerett til dette barnet. Hvorfor nå? Hvorfor denne saden? Jeg ser poenget ditt. Og etter her Huntington standard kan alle onanerende utslipp der sad åpenbart ikke søker et egg kalles hensynsløs ansvar fra skrivelse. Frøken Woods, du har nettopp vunnet saken din. Herregud. Jeg synes bra jobbet i dag. Har du en CV? Ah, ja. Her. Takk. Å, Gud. Den er parfumert. For 3 måneder siden hadde jeg resirkulert den. Arkiveret den. Er du klar på lett? Egentlig ikke, El. Du vil skremme vett ut av meg. Og det er greit. Kan dere se frykten og si til deg selv at du er en sterk, selvstendig kvinne? Du må bli gjenforent med hønnen din. En som baker en kake til den fortjener intet mindre. Den er tross alt formet som en kjøttbein. Og den slags hendighet kan ikke bli ignorert. Det er ikke lett å finne hundevennlig sjokoladeerstatning. Kom igjen. Ja. Må jeg? Mhm. Æsj, ikke deg en pålett! Flytt deg vekk fra eiendommen min! Jeg vil se hunden min, du! Jeg har rett i det! Jeg vedder på at du ikke vet, og den har bursdag en gang! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Vil du folkens si han sultelapp? Bestårelsen jeg tok, kastet deg ut! Kan dere tenke dere at jeg levde med det der i 10 år? Den mannen ga meg aldri en ring engang! El, de bodde sammen i 10 år! Det er genial! Paulette, det her fikser jeg. Hva er det nå? Herr Dewey, jeg tror ikke du skjønner at samfunnet av Massachusetts anerkjenner de 10-årige forholdene frøken Bonafonte som et sedvanerettslig giftemål. Og det krever rettferdig deling av eiendom. Hæ? Oversatt. Vi tar med oss hunden! Vel, samme av det! Rufus, min engel, jeg elsker deg! Var det juss? Og meninga med juss. Nå ble jeg veldig glad. Går det bra? Elsk å jobbe med loven så klart. Og gjett en svak i part. Det passer meg så bra. Han har ikke gjort spas over som den i bokmiddag. Han trenger ekstra hjelp. Han offentlig lærlingsplass i dag. Mine damer og herrer, jeg trenger de beste og de smarteste. Gratulerer til de få utvalgte. Og forresten av dere, velkommen til min portré. Emmett? Ja, sir? Jeg vil gjøre deg til min rådgiver under Windham-rettssaken. Vis hva du kan der, og begrepet kollega er ikke langt unna. Vi starter mandag klokka 9 presis. Og pass på at alle kler seg passende. Emmett, det er så utrolig bra. Jeg er så stolt av deg. Ja! Mom! Og Warner, vi fikk her lærlingplasser. Hva? Akkurat som vi drømte om. Dette er bare begynnelsen. Det er perfekt. Dette er den lykkeligste dagen i mitt liv. Den er fantastisk! Gift deg meg. Ja! Jeg hadde planlagt å bare vente på å bli sammen igjen. Og fikk din respekt fordi du fant ut at vi hører sammen igjen.
For jeg har snudd mitt liv på hodet nå. Ville aldri gi deg opp. At du forlater meg, det gir meg hjertestopp. Hva? Er det mitt navn jeg leser der? Har noen visst at jeg er her? Kan det være sant? Drømmer jeg at jeg vet? Klipp i armen min nå. Wow, der står mitt navn i svart på hvitt. Da var det verdt at jeg har slitt. Wow, jeg er mye bedre nå enn før. Og Warner, jeg har vært klar som nå. Det var bedre å ikke jobbe med deg. Men nå har ting endret seg, og jeg gleder meg til å jobbe med deg. Hva jobber meg? Kan du huske da vi hadde fri, og vi badet dagen da? Vi sa ingenting, så vi går til deg. Men det er her, det er at vi ville velge en vei. Velge en første kyss fra deg. Jeg var god, men der var du tom. Kan endre mening nå, men da må du henge på. Jeg kan få en bedre jobb, vi er det ikke å fikk det snå. Jeg har ikke tid til å prøve når jeg skriver på ditt. Takk med mitt navn, for jeg vil seie den i hånd. Nå blir jeg med ut, og jeg må ringe ut. Mamma, se om jeg går. Mamma, mamma. Og det blir bra, det er svart og hvitt. Da blir det din hand bak i skitt.